nave sin dress is back. Det jeg var redd for at det skulle skje, for klarer ikke å svinge her. Nei, jeg er for lunge. Jeg streamet i 3 timer i Fredrikstad og håpet at streamet skulle klikke da. Etter tok jeg en helt unødvendig oppdatering for min del. Men det skjedde ikke. Plutselig, når jeg vet av erfaring at dekningen er god nok, så stopper streamen. Og når jeg åpner quick-appen, så ser det ut som at jeg har stoppet selv. Følger litt mer, for det... Ja, vi må jo også følge med, men... Hvor så mange den? Forsinkelsen her er på 1 minutt og 10 minutter. Det tar 8
time å kjøre. Nå streamen stoppa. Kanskje rekker jeg å komme tidlig til kveld, det håper jeg. Det kommer litt an på forsinkelsen, men det ser ut som at jeg har kommet til midt i rushet. Kjøre på full tank og
vänta till det närmar sig halvtank och så fyller på. Och då ska det vara fullt. Inte bara att det skummar upp och så träffar han pumpen och så. Sånn gikk det. Men nå har jeg lært det
butikken der ser ut som et vanlig hus. Coop-marked. Kjørte nettopp forbi. Ja, det... Denne turen var verdt det, men jeg kan ikke gjøre det så ofte. Det blir for dyrt, men... Jeg skal finne på ting også.
Nei, hva heter den tunnelen der? Det heter Mostøy. 123 meter, så det var ikke så langt. Mostøy.
50 kilometer klarer jeg før tidlig til kveld, men oppsett for nytt veiarbeid.
to oppsett etter her, og det 3,5 kilometer til neste, så det... Men dette var jo ikke kortest vind, eller det var jo Sørlandet, så tenkte jeg, ja, jeg ser hva som kjenner det kommer til å gli om jeg får navigert bedre da.
50, og det blir enda mer svinger. Kan det neste da 80? Nei, 50 er det neste. Halv hastighet.
bilen kald nok. Men det tar lang tid og vifter må skru opp for planen. Nå det noe rekkevinnet for hva jeg gjør.
bak lastebilen, og vi kom oss forbi lastebilen. Timer, ja, det er 7,5 timer til 8 timer, varierer det hva
har det vært tidligere.
jeg kunne ikke stå på konstant, så blir det ikke så varmt. Ja, nå blir det kaldt igjen.
til venstre. Så det lover godt, men uten å ha lyd på GPS-en, så jeg har helt styr på den, men ikke lenger. Lyden, talestyringen, ja. Og det alarmene for den fastgrensen, det forvirrer meg og sinnssykt, for jeg tror at fastgrensen har gått ned, da, men jeg var ikke her. Å ja! 50 om 150 meter. Men. Fort kom.
kommer folk. Respekterer folk ikke den 50 som nå her? Plutselig så kom to stykk. Jeg vet ikke hva tid jeg kommer hjem, men det jo... Det ikke 5:25 i natt.
GPS-en vi må fram til den tunnelen der. Det kommer så mange biler imot at jeg tror at det er noe... Jeg bare vil legge til et punkt på GPS-en, men akkurat ikke de for noe, men jeg bare... På en så lang strekning så er det vanskelig å anså hvor lang tid det tar. 1100 kilometer igjen, det er fint det. Nå går den ned igjen. Jeg synes det begynner å skye litt her. Nå var det med skyfri himmel fra ettermiddagen av. Så kommer jeg her og sier masse kyr og alt.
Men uansett så gleder jeg meg ikke, jeg, og hvor lenge nok på tur, det er ikke det, det er bare... Ting modnes.
biler imot, så... Jeg tror ikke det er så lenge til vi skal videre. Selv om folk går ut, jeg er sikker på at vi skal bare... Kanskje 5 minutter venting. Manuell dirigering. GV Sindre Sessvold. Bibelen klarte å tvinge en askeveger bak meg, så nå... Det er det som durer sånt. Det er bare at... Jeg kan lukke, men jeg kan ikke være lukket. Som ikke sjekket 36,51 liter, så jeg hadde 49,49. Jeg hadde 14,49 liter igjen og trodde jeg hadde nærmere halvtank.
Dette er gamle veien på Haukeli. Unnskyld, men nå er faktisk en så god opphever. 50 opphever, nå er det til siden. Opphever 50, da gjør det, blir alltid 80. Kjekk den køen her.
60.
Så hvor klump synes du at motoren har blitt mye roligere enn før jeg reiser på denne Norgesturnéen? Norgesturné var jo ikke min idé. Sukkerklump understrek ses, hvor er du nå? Var veldig fint. Utropsing GPS. Jeg er på Haukeli. Sukkerklump understrek ses, ja, ikke mye bråk, nei. Det var Kjelstad sin idé med Norgesturné. Han spurte meg når jeg chatta med han noe da jeg kom til Fredrikstad, og så spurte han hvor langt han nå kom på turen. Og skrev Fredrikstad, så sa han Sindre på Norgesturné. Jeg har fundert på å flytte som en plass, og jeg tenkte nå må jeg begynne å reise litt bare for å se det. Nei, å kjøre for Fredrikstad, det var vemodig. Det var... Men... det er ikke mer jeg skal gjøre, det er noe jeg skal hjem og ordne en del forskjellig. Jeg vil gjøre det den siste veken og fjern, og så får jeg se om hva som skjer der. Jeg tenkte en pause for Rogaland, og det... Den pausen fikk. Sukkerklump understrek ses, ja du får ha en fin tur videre. Jeg må hoppe i dusjen. Ja, det må du gjøre. Jeg tror det hadde funket å bade her, men med den forsinkelsen som ble lagt til på GPS nå, som straks begynner med 4 minutter og 20 sekunder forsinkelse, så er vi hjemme 9 minutter over 6, og det vil ta lengre tid fordi jeg må slå kamera og ta et ladekamera og sånt. Bare gjøre backpacken. For det blir ikke mer stream når jeg mister dekning, og da har jeg prøvd dekning og der det lar seg gjøre på denne siden av huken din. Men med mobilen så tror jeg ikke det hadde gått så bra. Han bremser allerede nå. Og her begynner en forsinkelse som er så lang at jeg kan bare stoppe motoren. Kusser strekken etter... Stopp, ja. Jeg får se på hva snapper som har kommet.
Sindre SH. TV Sindre SK. Ja. Da. Det blir jo varmt med en gang jeg slo av aircondition. Skummelt å tenke på. Jeg har hatt mindre enn 20 liter igjen. Så jeg trodde jeg var på cirka en halv tank. Men nå har jeg klart å stappe opp med disse, så jeg tror ikke jeg får det problemet. Som er det første. Ja, Haukeli er fint. Spesielt på sommeren vil jeg si det er mer eller mindre helt kvitt på vinter, men det er fint på vinteren, det er bare at nå det er bitte litt snø på fjellet, det er unikt. Nå har det blitt god nok 4G til å streame her, så da nytte av det også. Jeg har ikke mye å åpne vinduene når solen stod på, men nå solen lagt seg bak fjellet. Aircondition kan du selvfølgelig stå på, men det blir ikke like kaldt når motoren er av, og startpartiet kan bli tomt. Det må ikke skje her. Skulle lyfte seg ned. Det stopper auto. Forsinkelse, det tar 1 minutt i køen. Og så nå synes jeg det ser ut som at det kommer biler imot. Det blir nok en del av akkurat hvis jeg tror folk kommer til å bli lei av vannflasker når vi tenker meg om. Jeg tror folk kommer til å bli lei av dette veiarbeidet hvis det fortsetter neste år. Eller blir nye prosjekter i det var litt mye vatten.
faen, nå bytter kanal da. Har med narkotrafikk. Så mange... narko... Trafikken fikk ikke. Kommer den i stedet for å vente, det opplyser statens vegvesen. Arbeiden vil pågå fram til neste uke. TV-Sindre Sessvo. Ja. Opp til en time venting, men nå kommer rekka, og så kommer vi... Får vi begynne etterpå. Men det er så lite igjen at jeg tror det meste er ferdig. Hukly-tunnel skal vi være ferdige. Neste år. Nei, neste år. Jo, da skal vi være ferdige, men da skal vi bli ferdige denne høsten. Og det... Det får jeg håpe at skjer. Jeg har så langt hvor heldige kvarer skal være høyelig. Det er ikke mye venting. Uheldigvis så er det... 20 minutter venting. Men... Det var... Rett etter jeg hadde vært på Østlandet en helg, så ventet folk i 2-3 timer. Men nå er det stort, jeg tror det er stort sett de som har sene ferie som kjører nå, det er bare det. Tror vi snart begynner. Jeg får meg at jeg tror vi kom, det kom ganske mange biler imot oss på vei hit, så jeg tror at det er deg som nå, og så stopper jeg. Men de må komme forbi før vi får komme forbi. Jeg ligger an til å komme hjem 7.
siste bilen. Skyene ser litt mørkere ut her enn nede på Østland, men det er meldt regn på i morgen. Det var sport. Det var vanlig gir. Vet ikke om jeg tømmer og sløser så mye med diesel, for jeg vet ikke hvor mye jeg har. Men det meste skal vi også komme vekk.
verdt turen i seg selv. Skal av gamle vind. Sjekk, eller dere ser du ikke... Jeg tror ikke dere ser ned til venstre med den kameravinkelen.